Det var vinter, og det var mye snø. Snøfnuggene firvla og dansa i vind. Sola var borte, og alle ventet på den store dagen da sola skulle komme. En liten jente var ute og lekte med et digert snøfnugg. Plutselig kom det en heks flygende forbi. Jeg har forheksa sola. Så hun sover så tungt at hun ikke våkner. Og nå skal jeg kaste den magiske trylleringen min så langt av gårde at ingen noen gang kan vekke sola. Sa heksa og kastet ringen og forsvant. Jenta gråt og tok farvel med snøfnugget sitt. Hun ville ha sol tilbake. Så hun la ut på leting etter den magiske ringen. Oppe på fjellet traff hun i ørn. Kan jeg hjelpe deg, lille jente? Sa ørna. Jeg leter etter ringen til heksa, så jeg kan vekke sola tidsnok til soldagen. Sa jenta til ørna. Jeg kan fly i lufta og se hvor ringen er henne. Sa ørna og fløy av gårde. Etter en stund så kom den tilbake. Du må over Blåna og til djupeste hav for å finne ringen. Og da trenger du hjelp. Ørna ropte på rein, og rein kom og tok jenta på ryggen. Så rei de langt og lenger enn langt over berg og Blåna. Helt til det mørke havet. Her kan ikke jeg hjelpe deg lenger, sa rein og dro tilbake til vidda. Jenta satt seg i fjæra. Da kom det torsk svømmende forbi. Kan jeg hjelpe deg? Sa torsken. Jeg vet ikke, sa jenta. Jeg leter etter den magiske ringen til heksa. Og jeg må vekke sola så hun ikke får sove seg til soldagen. For da blir det ingen solfest. Jeg kanskje jeg kan hjelpe, sa torsken og tok jenta på ryggen og svømte ned til havdypet. Der lå ringen. Jenta tok den med seg, og den glittret og skinte. Da heksa fikk se dette, ble hun så sint at hun sprakk. Men jenta, hun gikk til fjellets fot, og så sang hun for sola, mens hun gnikket på ringen. Og sannelig, plutselig farget de første strålene i fjellet. Og glad kunne jenta se at sola sto opp bak fjellene. Rein, torsken og ørna var kjempeglade, og sammen gjemte de solringen på et lurt sted som bare de visste om. Dette gjorde de for at ingen noensinne skulle få sola til å forsove seg mer. Og snipp, snapp, snute, så er det eventyret ute.